uka kom sjokkmeldingen om at frontfiguren i Vazelina Bilopphøggers slutter etter å ha vært med i 25 år. Vazelina har solgt over 1 million plater, og her er noen høydepunkter. Bigger power, nå skal vi bigger power. Bigger power, ja, fine power. Da var du sjefen Bates. Du slapp ikke taket. På stedet der du vil. Ta vel imot avtroppende Vazelina-vokalist Viggo Sandvik. Ja, du er hoppentusiast, du. Hoppentusiast, ja. På din hals. Kroppen min er jo skapt for skihopping. Ja. du har altså sluttet etter 25 år? Ja, jeg har visst det. Hva sa de andre gutta da når du sa det, da? Nei, de brast i gråt. Gråt i digre badehankler. Nei, det var jo forberedt. Jeg har jo liksom tipset om det i god tid. Så jeg har god tid på seg til å bearbeide sorgen. Hvor lenge snakker du om her, da? Nei, altså, jeg har jo liksom på en måte gitt noen sånne hint. Nå er det liksom på tide å kanskje nyte sitt otium og gå over til fotbad og kanapéer. Men hvorfor slutter du? Hvorfor slutter du da? Nei, altså, jeg har holdt på å spille i 35 år. Nok så mange her i salen som var født i 1970, vel? Kan vi rekke opp i hånd? De som er født i 1970 eller før den tiden? Der, ja! Der, ja. Da kan vi snakke litt om det etterpå, vi! Og så var det den tiden, da svart-hvit TV og like etter krigen. Nei, altså, det er klart å holde på, og i Dagbladet i går så spekulerte de litt som at jeg slutter fordi at jeg hører dårlig. Og det så blir jo svekke. Det er klart. Det står i cymbaler og gitarer og ulene og hysteriske kvinnfolk som rykker og rever deg, ikke sant, fladekanter, i 35 år. Både sent og tydelig, på fritiden din, natt og dag. Så, ja! Du blir jo sliten av det. Det har vært mye trekk, ja. Jo, det har vært voldsomt. Det har vært voldsomt. Jeg prøvde å legge en damper på det, liksom ikke, men det blir jo mellom oss. Så, men altså, du kan si at derfor så vil jeg også skru ned lyden litt, og beholde den hørsel jeg har igjen. Se andre ting. Vi pente kan høre, vet du. Jeg har tinnitus selv. Og jeg... Du har en liten sånn... Ja, det er sånn veldig, veldig høyfrekvent lyd. Når det blir helt stille, så bare ligger det der. Og hvordan er det du hører det? Jeg hører, ja. Ja? Har du også det? Altså, jeg har jo en veldig snill en. Ja. Egentlig veldig snill. En koselyd. Ja. Den er nesten ikke hørbar. Så, men jeg tror at jeg har liksom ikke brydd meg så mye akkurat om den lyden min, altså. Passe på at beholder den hørsel du har. Men en uke... Det er viktig! Ja, det er viktig. Og undersøker for alle som sitter og ser på fjernsyn, det er vel en del som vil se i kamera og si det. Ja, det er jeg helt enig. Ja, det er vekk som er unge i dag. Pass på ørene. Pass på ørene, så er det plutselig en dag, så kanskje er det utsatt for å få litt redusert hørsel. Vi tenker ikke så mye på det når vi er 20 og 30, men når det blir så gammel som Thomas og meg. Men altså, vi hører jo. Ja. Vi hører jo. Er det gøy? Men Viggo, hva skal du gjøre fremover nå? Ja, altså, nå har jeg da fått en jobb allerede. Hva er det? Jeg er journalist. Vi skal ha et magasin, for i dag har jeg vært ute og kjørt rallybil i 148 kilometer i Granskøven. Og da har jo noen her som har kjørt rallybil, så har du jo kjørt rallybil. Jeg har gjort mye annet, vel. Ja, jeg vet det. Så det går så fort. Jeg kjørte med en som heter Torre Lindrud, som er en av de beste rallykjørere i Norge. Og han sparte ikke på det, altså. Men det går så fort. Og da lager jeg da en reportasje på den. Så det holder jeg på med nå, da, blant annet. Så det synes jeg var koselig, så jeg skal ikke kjøre rallybil hver uke, men jeg spiller jo litt og synger litt i mindre format, mindre lyd for firmaer og andre sammenslutninger.
events, som det heter på moderne språk. Du, jeg tenkte vi skulle mimre litt om den tiden du opplevde med Vaselina, for en epoke over nå. For eksempel, hvordan kom du med i bandet? Ja, nei, det var jo ganske... Jeg hadde jo gitt meg, da. Jeg ga meg jo i 79. Da hadde jeg lagt opp aldri mer turnering. Da hadde jeg holdt på i 10 år, ikke sant? Ja. Nord-Norges-turner og alle mulige hoteller og fergeleier. Men jeg må si det sånn det er. Altså, det har jo vært... Hvis jeg kan si det på den måten, altså. Er det litt taket i det programmet her? Her er det så høyt. Så har det vært... Det har vært... Adskillig flere fergeleier enn samleier. Det har vært det. Ja. Nei, i hvert fall, du kan si, ja, i hvert fall etter å gifte meg, da. Ja. Men hvordan, sånn, første møte med deg? Jo, hvordan det kom med, ja. Nei, altså, jeg var jo da, som sagt, lei av turnéliv, og jobbet som journalist, den gangen nå. Og så var det da et ensemble som spilte på Gjøvik, som het Vaselina Bilopphøggers. Og de hadde jeg sett bilder av, så hadde jeg hørt en låt, og det syntes jeg var rart og morsomt. Så jeg dro ned der og dekte den konserten. Og det var da Mannskor i Vrakpant, det var Jonsen og kollega, i hvite slakterjakker. Og Vågan da, med sitt umiskjennelige stil, og Høggeren med sitt umiskjennelige hår. Så jeg syntes at det var fryktelig morsomt å se på, og artig å høre på. Så jeg kom tilbake til avisen, og så sa jeg til noen der at hvis jeg noensinne skal gjøre et slags comeback, så må det bli noe sånn band som dette her. Og så kom jo forespørselen, og så svarte jeg at... Ja, ja, på én betingelse. Jeg skal bli med på én betingelse, og det er at vi spiller kun én gang hver tredje uke, og bare på Østlandet. Så sier Vågan at, ja, ja, det blir ikke noe mer i hvert fall. Det har jo vist deg å ikke stemme. Ja, nei, men altså, vi har jo hatt det veldig moro. Vi har det, altså, det har vært en spesiell arbeidsplass. Og vi har opplevd veldig mye i inn- og utland, og levd godt av det. Hva er det du kommer til å savne mest, da? Så vi har jo levd veldig tett sammen, da. Og det sto også i den nevnte tabloidavisa i dag at vi liksom ikke besøkte hverandre. Og der har vi aldri tråkket ned dørstokken til hverandre. Men det skyldes at vi har levd så veldig tett på hverandre. Altså, det er profesjonelt. Altså, vi har bodd sammen på hotell i dagervis og ukervis og kjørt i turnébusser. Og vi har jo... Altså, Jeg har levd nok sammen der, ikke sant? Etter å ha vært på 4 ukers Nord-Norge-turné, så dreier jeg ut til å sitte til Daniel Bilopphøggeren umiddelbart dagen etter og prater om kvinnfolk brennende gamle biler. Jeg gjør jo ikke det. Veldig hyggelig å ha deg, Hugo. Jo, hyggelig å få komme hit. Vi gleder oss til å se hva du finner på fremover. Ja, det skal bli spennende. Og jeg tror jeg aldri kommer til å pensjonere meg. Det er bra. Tusen takk for at du kom. Viggo Sandvik, mine damer og herrer.